God dag. Det sies at du har vært i Soria Moria slott. Nei, det var gamle far. Han er der inne. Hei. Er det du som er gamle far? Lenger inn. Er det du som er... Men... Gamle far! Hei. Har du vært i Soria Moria slott? Ja! Far min! Oh, kom igjen! Han henger på veggen der borte. Hallo? Hei. Vi bare lurer på om du visste veien til Soria Moria. Fora mora mi? Soria Moria! Soria Moria! Østen for sol og vesten for måne.